har vi puttet kroppen inn I den mest spennende SUV-en for øyeblikket, Lamborghini Urus. Og det navnet stammer fra selve uroksen til alt moderne tamt kveg. Og navnet kanskje ikke så veldig dårlig, for bilen jo basert på Porsche Cayenne og Audi Q8, og kanskje liksom Lamborghinis svar på en tam bil. Dette jo bil for familien, så her kan jo alle fem få plass, masse bagasje. På mange måter så minner den litt om Audi også. Setter du ved siden av en Audi Q8, så den 10 cm lavere. Hopper du inn, så kjenner du veldig mye Audi igjen. Du har Audi aktiv infodisplay, du har to skjermer, akkurat som på de største Audiene. Men designet jo litt annerledes da. Lamborghini har jo forelsket seg I hexagon, altså sånne sekskanter. Så det hele designet jo basert på sekskanter. Litt barnslig, men jeg synes de har fått det ganske greit til. Men det driter vi egentlig litt I nå, for det som mest viktig med Lamborghini tross alt, det motor og kjøreglede. Og hva finner vi under panseret på den bilen her? Det en 4 liter med twin turbo. Han har 650 hester, 850 newton, og alt dette sender han til alle fire hjula via en 8-trins automat og en aktiv bakdiff. Det gjør at du har en veldig morsom og leken bil. Han jo utrolig rask. Jeg tror han veier 2,2 tonn. Og han aksler fra 0 til 100 på 3,6 sekunder eller noe sånt da. Så det helt vilt egentlig. Allikevel så jeg litt grann skuffet over Lambo. Nesten stygt å si det. Men du kommer ikke utenom den følelsen at du føler du sitter litt på stylter. Med litt store hjul som slår og banker litt grann da. Føler liksom at han ikke har helt kontroll. Og det finnes bedre SUV-er I dag, og verdens beste SUV å kjøre, etter min oppfatning, det fortsatt Porsche Macan GTS. Men den mangler de syke kreftene.